En relevant digital tjeneste for meg, det er en som kjenner mine behov, vet hva jeg gjorde der sist, og gir meg nye forslag til hva jeg kan gjøre eller kjøpe. Jeg håper at de som ser mitt foredrag sitter igjen med historien om hvordan Sparebank 1 gikk fra å være et IT-tungt selskap som pushet produkter, til å være et selskap som jobber hypotesedrevet og med kundebehov i fokus, til å levere kundeverdi. Gode produkter og tjenester.